Jeg ser hva som kommer. Hva? Det vil de neppe tro. Hvem? De blir et par, og resultatet er vår trio blir til to. I skimringsøyeblikket med trolldom overalt. Da blir det så romantisk, skal du se, at dette ender galt. Det ditt sinn med kjærlighet, la Amors pile så gjerne si det, men hva vil hun forstå av det som jeg har gjort? Det går ikke, da vil hun bare gå. Hun skjuler noe for meg, jeg aner ikke hva. Hvorfor vil hun aldri mer bli en konge vi vil ha? I natt kan det sies kjapt at vår tilsammen er historie, da er vår venn fortalt.